Nå er vi i Sogndal. Skal bo på hytte. Det blir hyttetur. Hva tror du om det, topptur, Thorsen? Jeg tror det blir helt topp. Må du vakne I elementer. Hytta oppe på toppen. Rett der oppe. Jeg ser ikke hytta herfra, men bak toppen. Ikke sikkert vi ser det når vi kommer opp heller. Antageligvis ikke. Jeg tror hovedgrunnen til at jeg synes det fett her, at det har vært flere ganger, så dukker det stadig vekk opp nytt terreng, og som man blir sugen på å kjøre da. I Sogndal det ofte mye snø, og ofte veldig god snø. Ja, gutta. Her vårt hjem på natten. Det var ikke vits å ta med mer enn måtte, for alt den trenger var I hytta. Hvis den fann hytta. Her skal vi bo. Vi egentlig omgitt av både store og små linjer. Det bare hva man orker å kjøre, som begrensningen. Hadde du brun eller hvit kopp I går? Brun. Vi bare gå opp der, ned I velkjente østsidene. Det herlig. Hvordan skal dette gå? Vi I gang med skikjøringen.